starten er godkjent, det var våge de første metrene, men så kommer Hongria, og så blir det litt, ja, det var rene streiken der. Ja, da vi gikk for så var det langt ut der, og igjen så var det i rundhøstingen av avdeling. Så vi skal ha våre. Og starten er godkjent, og det er Sineste, som i kommando, foran av Froland. Bjørn Sineste, altså en frisk gutt, har mange A-finaler på samvittigheten enn Bjørn Arild Sineste, foran av Froland. Og så styrer han seg, ja, det var Sunden som styrer seg på. Og Bjørn Rune Vatsmed, vi får ta det etter hvert. Starten er altså godkjent. Og i kommando så det... Ja, det er den vakre poloen der som gikk i alternativ, det var fra David Norgård. Satt rett ut av bussinget. Satt rett ut av Amalika, så var det en som vi stod opp i alternativet nå med pappa Jan-Erik Eklund. Team Autovern, og vi har Elisabeth Five, også da Team Autovern som finnes i Liga. Der Rippet, og så må ut i Sandfella en tur, og det sprutes der, der det tango gjør oppe mot tredje. Lina Marion har Murgen som vært her, og burde å komme litt nærmere matematikken. Og så var det litt av en snurring som er borte på Petter Martinsen, og da stakk Marie Alfonsi. Stine Settedal Jonsson. Følger han i sin stad 9000 har med seg 7 poeng. Og det Linn-Kristin Hansen det, som sitter i kommando. Og så det ingen som tok alternativet. Og det kan jo bli litt spennende, for det når du tar ikke tar, det avgjørende. Så problemer der for Linn-Kristin Hansen. Og da må vi se at det enda mer problemer for det Ole Kristian Jørgensen fra Grønland har med seg 5 poeng. Han ligger på 4. Foreløpig. Og vi har start nummer 1. Og så en skikkelig rulling på mannen som var i kommando. Det var den 15-16 og prøver seg på ytterne i velodromen. Og klarer den på neste. Det heia! Og så går Pedersen i... Og så Melgaard langt ut og sykler. Og der blir det vel stående Melgaard. Og for dagen. Sigurd Møre så mye til Sandra Fidje. Oi, og nesten så slår du. Men fikk av plassen. Og akkurat stumproppet på boblet seg over. Det var Martin. Nå blir det alternativet. Der gikk også Terje Krav og Ruben Meisson. Der har han prøvd seg og sender Segarøy alternativet. Og det stod to jenter oppe på utstrymmetanken her. Det var godt de datter av den. Segarøy da. Segarøy fra... Så svarer hun opp igjen, og så blir det en liten snurring der. Og ned i Grenna kommer hun ikke opp, men Sandfjord også fullt på 20. Men det var Fidje, og så det Gustavsen. Så det Gustavsen som blir den på en baklengsreis i Grenna. Så fra Kona skal virkelig vise oss litt driftingkjøring her da. Ut av sted. Og det bare mater på den. Ja, det var en del bra sponsorer på dekket. Hvis jeg tar av det her. Ja.
sitter altså skikkelig sykt gymme her. Når Glenn ute og ratter måte på her. Ja, det akkurat som 17. nyttesans dette her. Med skikkelig rakettskudd I eksosanlegget. Det bare matet på. Ja. Skikkelig kanonskull dette. Hadde det vært trømming på, så hadde det vært ikke løset dette for lenge siden. Den gleden viser seg fra.